Her er du og jeg, ser jeg. Det er fin i formen, eller? Jeg er på omfinn. Ja, ja, ja. Det blir bra kamp i dag, tror jeg. Det er en bra match. Jeg synes det ser dårlig ut, jeg. Jeg føler meg ikke god, altså. Hva er det? Jeg tror det er hockeyfeberen. Ha ha ha.